regler for LN, den naturlige logaritmen. Her skal vi se på et eksempel hentet fra bedriftsøkonomi, som dreier seg om rente. Kapitalen K0 plasseres i år 0 i en bank. Renta er 6%, og da er spørsmålet hvor lang tid tar det før kapitalen fordobles. For å løse denne oppgaven så skal vi bruke renteformelen, som er en formel vi skal komme tilbake til senere i kurset, så jeg bare presenterer den her nå, så du kan ta den for gitt. Nemlig at hvis kapitalen står inne i x terminer, så er totale kapitalen etter x antall terminer, det er K0 ganger 1 pluss renta i xt. Dette er renteformelen, og som sagt, det skal vi komme tilbake til. Så dette er kapitalen etter x terminer, gitt at vi har kapitalen K0 som plasseres i år 0, slik som vi har her. Og kapitalen fordoblet etter x terminer dersom kx er lik 2 ganger k0. Og da kan vi sette, så det vi har gjort her, det er at kapitalen fordobles. Det betyr altså at kx er lik 2 ganger k0. Så det x vi skal finne her, altså hvor lang tid det tar, skal finne. Så da setter vi kx inn i renteformelen og får 2 ganger k0 er lik k0 1 pluss r i xt. Og da ser vi at k0 strykes, og vi står igjen bare med 2 er lik 1 pluss r i xt. Det er x vi skal løse med hensyn på, det er det som er en ukjente. Og det vi nå kan gjøre, det er å ta ln på begge sider. Og hvis vi gjør det, så får vi ln til 2, er lik ln til hele det dyret der, 1 pluss r i xt, sånn som dette. For da kan vi nemlig benytte oss av følgende regel, som vi lærte om i en tidligere video, at ln til et grunntall opphøyd i p, da satte vi bare p'en foran ln. Altså at denne p'en går bare foran sånn. Men da gjør vi det. Da vil jo bare den x'en her gå foran sånn, og da får vi ln til 2 er lik, og så går den x'en ned, x ganger ln til 1 pluss r. Så da har vi kommet ganske langt, for da ser vi at det er x'en vi skal løse med hensyn på, så hvis vi tar og får vekk ln, deler på 1 pluss r på den siden, og da må vi gjøre det også på den. Da strykes den mot den, når det er ganger her. Og vi får at x er lik ln til 2, delt på ln til 1 pluss r. Og nå når vi har formelen, da kan vi sette inn tall, og det er det vi gjør helt til slutt. Ln til 2, delt på ln til 1 pluss, renta er 6%. Det er altså 0,06. Setter vi inn det i kalkis, og får 11,9 år. Altså, kapitalen fordobles etter 11,9 år, når renta er 6% og er konstant i hele perioden. Et par avsluttende kommentarer. Når vi har en ukjent oppe i eksponenten, så ser vi at ln, det er et instrument til å jekke ned x'en ned på bakkenivå. Slik at hvis vi har noe som er oppe i eksponenten og lever sitt liv her oppe, og det er den vi skal løse med hensyn på, så er ln et godt verktøy til å få den ned på bakken, sånn som vi ser her. Det var kommentar 1. Kommentar 2. Vi kunne gjort nøyaktig det samme med log, altså bare ved å ta log i stedet for ln. Så det betyr at da har jeg fått log der og log der, og log der og log der, og det forholdet ville gitt akkurat samme svaret, selvfølgelig. For det at den der nedjekkingsregelen, om vi kan kalle det det, denne, den gjelder også for logaritme. Ikke bare for den naturlige logaritmen.